Ja, hei og velkommen. Det altså grillskolen du har kommet til. Det Ben Stiansen. Hei og velkommen igjen. Vi har blitt lovet av Ben Stiansen at vi skal klare å lage et fullverdig måltid på grillen på 8 minutter. Ja, det må vi kunne klare. 8 minutter fra nå. Ja. Og det Vi skal bruke blåskjell. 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 Du kan plukke det selv. Ja. Da lønner det seg å ringe blåskjelltelefonen til Mattilsynet. Bare sjekke at de ålreit i ditt område. Nummeret finner du under her. Mm. Alle blåskjell som du kjøper flotte. De testet. Det en kilo her, så det holder til to personer, to-tre personer. Mm. Og så skal vi ha et smør, ja. For det skal dampes i smør. Okay. Og her det masse hakkedurter, da tar du det du har. Og hvitløk. Ja. Og så tar vi litt pepper. Og det nok salt som oftest i blåskjell, så da tar vi ikke noe salt. Ja, ja. Og så litt sitronsaft. Mm. Og trikset å bruke aluminiumsfolie. Kjøper du sånn aluminiumsfolie, som litt tykk, så legger du dobbelt lag. Oi, oi, dobbelt lag, ja. Og så kommer blåskjell her. Kommer blåskjellene. Hele gjengen. Og pakk den pakningen, det kan du gjøre på formiddagen. Mm. Kanskje dagen i forveien, men ikke noe mer. Okay. Så tar vi bare og legger på... Og du bare har det smekker oppi sånn? Smøret, sånn. Teknikken det at liksom, vi skal la alle urtene og sånt nå, forlåt, aromaen være inne her. Så må vi ha litt hvitvin. Ja. En liten desiliter hvitvin. Så pakker vi den helt tett. Ja. Så legger vi den rett på grillen, som full power hele tiden. Og setter på lokket. Okay. Og da vil det begynne å koke. Og smører vi dampe, og smelte og dampe og sette smak til blåskjellene. Og så skal de åpne seg. Ja. Og da det ferdig, og så har du litt baguette. Eller grovbrød. Disse klarer du skaffe. Og en salat, så har du flott måltid. Da har det gått 7 minutter. Ja. Er det ferdig? Det tror jeg. Ok, og nå er det ferdig. Nå ser vi at den liksom har... Utvidet seg litt, ja. Og... Oi. Sett nesa di oppe. Veldig godt, da. Lukter jo kjempeabelaktig. Nå har vi tatt vare på alle duftene, aromaene og saften og sånt nå oppi her. Så har du blåskjell. Dette er på fagspråket. Oi, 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 oi. Marinér. Ah. Altså fiskerns blåskjell. Så tar du... Veldig fin teknikk, dette her. Se her. Oh. Men det, vi må jo ha litt hvitvin. Nei, har du sett? Der var det. Skål. Skål. Oh.